Skal jeg vise litt om bruken på Anti-Sync Array Kit. Vi har en koffert med poser, en koffert med flasker. Vi kommer frem til havarist, åpner begge koffertene. Ta ut posen du skal montere i havarist. Koble slangen på flasken med hurtigkobling. Vi stiller opp her. Fest posen, enten innvendig eller utvendig båten, rundt en aksel, et motorfeste, inn i motorrommet, inn i en kabin, eventuelt en pull-opt utvendig. Brett opp posen. Hvis posen monteres utvendig på havarist, så har rød merke ut fra skuddside, så ventilene er fri. Åpne flaske, la posen låse seg opp, og la flaske stå om ca. 1,5 minutt. Koble fra slangen, legg den over havarist, og jeg tenker å klare neste pose. Grunnen til at det skal ligge ut på skuddsiden er at det, i posen skal vi ha en tappventil, en trykkventil, overtrykksventil og en påfyllingsventil. Det er greit at de ligger ut på skuddsiden, så ikke de kommer i klem eller får skade eller det hindrer å blåse ut overtrykk. Yeah.